Jeg drepte han til Ralfi, da, men... Vi skal 1v1 en bacon hvis jeg finner en grønn. Ok, jeg skal 1v1 av deg. Er du klar? Jeg fant en pistol. Lev, se på dem, se på dem, se på Bent. Nei, vel, ikke start, ikke start! Ikke start, ikke start, ikke start. Wow, det er ikke pistolen, faen, ser du om? Det er det desto. Bent, jeg skal se på! Wow! La meg se på! Don't kill me!